Hei, og velkommen til en kort innføring i møtesystemet Go Plenum. Det vi skal se på nå, det en rask gjennomgang av de viktigste funksjonene, inkludert det å registrere seg. Dette vi ser her, det Go Plenum, og det bildet som dere ser på første siden her i midten, det store bildet, det vil være det første bildet som møter dere når dere går inn i møtesystemet. De to boksene på siden her, det informasjon om saken som behandles, og så det talerlisten på nedre del her til venstre. Og det som vil skje når vi inviterer dere inn i møtet, det at dere mottar en sms. Og i den sms'en så står det all informasjon dere trenger for å logge på møtesystemet. Det første som står, det en organisasjonskode. Og organisasjonskoden, den lik for alle, og det Idrettsforbundet. Den brukes kun hvis man bruker mobilappen til Go Plenum, eller nettbrettversjonen. Den brukes ikke hvis man bruker nettleserversjonen på PC eller Mac. Det neste som står, det en registreringskode. Og registreringskoden den du skal bruke på siden her første gang du skal registrere deg. Det veldig viktig at man registrerer seg først, før man forsøker å logge inn. Første gangen så trykker man på registrer deg, og det du får opp da, det en boks hvor du skal putte inn registreringskoden. Registreringskoden, det tre bokstaver og tre tall. I neste boks her så legger dere inn mobilnummeret deres, og så trykker dere fortsett. Og det neste bildet her, jeg får ikke vise frem det, for min bruker allerede registrert. Det neste bildet her, det vil være at dere skal opprette deres eget passord, som dere skal bruke når dere logger på. Når du gjør dette første gangen og har laget et passord, så blir dere tatt direkte inn i møtesystemet. Og når dere skal logge inn påfølgende ganger, så skal man i stedet bruke login-knappen på første side. Her vil dere da skrive inn e-postadressen dere registrerte dere med til påmeldingen, i tillegg til det passordet dere selv har laget. Når dere så kommer inn i møtet, så vil dere se oppsettet her vil være veldig enkelt. Det en saksliste på venstre hånd. Dette jo et demorom, så denne sakslisten vil jo være tilsvarende det dere har i saksdokumentene som publisert på nettsiden til deres årsmøte eller ting. Og denne sakslisten den kan dere klikke fritt i for å bla dere inn og lese om de sakene som lagt opp. Og på hver av disse sakene så vil det være lagt inn en tekst, og det et uttrekk fra saksdokumentene, som oftest det styrets innstilling til den gitte saken. I tillegg så har dere to knapper som vi skal se kort demo på etterpå, og det en for å fremme endringsforslag, og så det en for å tegne seg på talliste. Det de eneste to funksjonene dere trenger å kunne. I tillegg så har vi nedsatt en statuslinje, og denne statuslinjen vil alltid vise til den saken som under behandling. I tillegg så har dere en statuslinje her nede, og den vil alltid vise det sakspunktet som til behandling. I tillegg så kan man trykke på dette sakspunktet for å komme tilbake til det punktet på agendaen som til behandling. Og dette en fin måte hvis man navigerer seg rundt i menyen, så vil man alltid kunne trykke her for å komme til aktuell sak. Ok. Så til gjennomføring av møtet. Det første som vil skje, det at det vil bli gjort et digitalt opprop.
Og oppropet, det for å se hvor mange stemmeberettigede som til stede i møtet. Når det gjøres et opprop, så vil du få opp en boks i møtesystemet deres. Og i den boksen så skal dere skrive inn oppropskoden. Denne oppropskoden, den vil vises på storskjermvisningen i Teams. I dette tilfellet det 1216, og da skal man skrive inn 1216 i boksen som kommer opp og trykke send inn, og da får du en kvittering på at det gjort. Hvis man mot formodning ikke skulle være til stede ved et opprop, i dette tilfellet så skal jeg la være å skrive inn koden når det stoppes. Og det som skjer da at dere vil legge merke til at den statuslinjen her nede vil bli gul. Og så står det her at dere fraværende. Det veldig viktig at man passer på at underveis i møtet når man til stede, at denne linjen blå. Og det betyr at man meldt inn i møtet og at man kan være med på voteringer, altså på avstemninger. Og hvis du har en gul linje, så det veldig viktig at dere sier ifra til oss, for eksempel i Teams-chatten, slik at vi kan melde dere tilbake i møtet igjen. For det kan vi gjøre så frem til dere eksplisitt sier ifra at dere til stede, så kan vi melde dere inn i møtet igjen slik at dere kan være med på avstemninger. Så det veldig viktig at man passer på at denne linjen den skal være blå når møtet i gang. Og så når vi går over til behandling av en sak, så kan vi i dette tilfellet gå på sak 11. Når sak 11 startes i systemet, så vil dere se at denne statuslinjen vil også blinke hver gang et agendapunkt aktiveres. Så når vi går til et nytt sakspunkt i systemet, så vil dere se at den blå linjen vil blinke, og i tillegg så vil dere se det aktive punktet som satt til behandling. I dette tilfellet så startet vi sak 11. Og som vi snakket om, så kan man trykke på den for å komme til sak 11 direkte. For å fremme et forslag, hvis man ønsker å sende et endringsforslag, så trykker man på fremme forslag. Og her det viktig at man passer på at det riktig sak man melder inn et forslag til. Da det en boks for å legge inn saklinjenummer, og det har vi ikke i saksdokumentene som oftest idretten, så i dette tilfellet så skriver vi bare en strek i stedet for et tall. Og så legger man inn teksten man ønsker å melde inn til endringsforslaget. Nederst i hjørnet det noen valg. Det ene for å fremme forslag, den skal alltid være på. Og hvis du allerede har vært på talestolen og lagt frem dette forslaget for årsmøtet eller for tinget, så kan dere ta vekk den siste her. Da blir man ikke satt på taleliste. I det tilfellet man ikke har meldt inn på forhånd, vært og snakket om saken, så lar man denne stå på. Så trykker man lagre. Da kommer det en kvittering på at endringsforslaget lagt inn. Og i dette tilfellet så ser vi også at jeg er satt på talelisten nede til venstre her. For talelisten sin del så har vi denne knappen som heter be om ordet. Og når man trykker på be om ordet, så får man igjen en henvisning til sak, hvor man må passe på at det riktig sak som står i denne nedtrekksmenyen. Hvis det mot formodning skulle være feil, så det mulig å velge en annen sak fra listen her, som man melder seg på talelisten til. Men igjen, pass på at det riktig sak dere melder dere på til. Deretter trykker man lagre, og da får man en kvittering på at man har meldt på talelisten. Da kan dere også se at det meldt på talelisten her nede i venstre hjørne. Dette ser jo selvsagt litt rart ut når det samme bruker. Jeg har jo min demobruker her, men i et reelt tilfelle så ville det jo vært navnet på den som har tegnet seg på talelisten i tillegg til hvilket orgledd eller hvilken klubb man tilhører. Og når dirigent behandler og går gjennom talelisten, så vil det aktiveres slik at den aktive taleren er den som er merket i sort og som står øverst. Husk på at når det nærmer seg din tur for å legge frem saken din fra den virtuelle talestolen, eller fra en fysisk talestol for den saks skyld, så begynn å gjøre deg klar når du begynner å være er nestemann, i alle fall nestemann, eller kanskje den som er nummer tre i køen. Videre vil man jobbe seg gjennom talelisten og se at de som er ferdige vil falle ut på toppen, og de neste vil rykke frem i køen.
Vi er ferdig, så vil tallisten blankes ut, slik som det her. I tillegg så skal vi som styrer systemet forsøke å være flinke til å legge ut informasjon om det som er viktig, om det som snakkes om i praksis. Og det er det som skjer på øverste skjerm her. Her ser vi et eksempel på at forslaget til vedtak legges ut på toppen her. Og i tillegg så kan vi også legge ut endringsforslaget. Her skal vi passe på at det som ligger på skjermen her stemmer overens med det man snakker om i møtet. Det var fremme forslag å be om ordet, og da kommer vi til votering på sak. I dette tilfellet skal vi kjøre en votering på endringsforslaget. Og på lik måte som når vi gjorde et opprop, så vil stemmekortet når vi starter en votering komme opp automatisk i systemet. Dette gjelder både på mobil og på nett, i nettleseversjonen. I motsetning til et fysisk, håper å si en klassisk gjennomføring, hvor man snakker om at de som er enige, de forholder seg i ro. Midt i opptak her da. Og i motsetning til en klassisk gjennomføring, hvor man sier typisk de som er for forslaget, de forholder seg i ro, og de som er imot, de viser det med stemmetegn, så fungerer ikke det på samme måte i et slikt system. Her må man aktivt stemme for eller imot. Og det gjør man med disse to knappene her. I tillegg skal man merke seg at det er en referanse til hvilket endringsforslag man stemmer på. Dette er også det som kommer til å ligge ute på storskjermen. Og så er det også som regel mulig å aktivt stemme blankt, og det betyr at man vil tilkjennegi at man frastår fra å stemme. Og blanke stemmer, de vil ikke telle som en avgitt stemme i resultatet. I dette tilfellet velger jeg å stemme for. Når voteringene stoppes, så vil voteringsresultatene vises på storskjerm, slik som dette er. Her vil antall som har stemt for, antall som har stemt mot, vil vises her. I tillegg når voteringsresultatet lagres, så vil det fremkomme i systemet hos delegatene under det endringsforslaget som er votert på. Den siste varianten av avstemming, det er valg. Og når vi stemmer på et valg, når vi stemmer under et valg, så fungerer det på samme måte som det du ville gjort i praksis på en votering, men det er en litt annet utseende på det. Her ser vi at nummer 12, sak 12.2, valg av medlemmer, er startet. Og her velger jeg å legge inn et benkeforslag. Og jeg legger inn meg selv. Jeg har vært på tallisten og fremmet dette forslaget, så jeg velger å ta vekk BVB om ordet, og velger å lagre. Da får jeg igjen kvittering på at det er gjort. Benkeforslaget vises på storskjermen, slik at det blir presentert for årsmøtet eller tinget. Og når man går til votering, så vil begge alternativene vises på skjermen her. Det vil kun være mulig å ha ett benkeforslag opp av gangen, og hvis det er flere, så vil man bytte igjen mellom de forskjellige, slik at man ser alle alternativene som er oppe til avstemning. Når så voteringen starter, så vil det på samme måte ved votering på sak, når valget starter, unnskyld, så vil det på samme måte som votering på sak komme opp som et stemmekort. Og dette stemmekortet, det fyller man ut.
Og når man så starter valget, så vil man på samme måte ved votering på sak, se at det automatisk kommer opp et stemmekort. Stemmekortet på valg ser litt annerledes ut, og her har vi da i dette tilfellet skal vi fylle 4 styreplasser, og vi har et forslag til vedtak som normalt sett vil være valgkomiteens innstilling, 4 navn, og så har vi et benkeforslag på 1 navn nederst. Og det man gjør at man fyller ut valgkortet ved å velge de personer man ønsker. Og så trykker man send inn for å avgi stemme. Husk det at når du har avgitt stemme, så har du ikke mulighet til å endre mening etterpå. Så hvis man vil endre på dette, så må man gjøre det før man sender inn. Og på lik linje med votering på sak, så vil det også kunne være mulig å stemme aktivt blankt her, hvis det aktivert. Jeg trykker send inn, så får jeg en kvittering på at stemmen registrert. Og på lik linje med votering, når et valg stoppes, så vil også resultatet av valget vises på storskjerm. Dette var hurtiginnføringen av hvordan møtesystemet fungerer. Hvis det 3 ting som ekstra viktige å huske på her, så det at man registrerer seg første gang med registreringskoden fra SMS. Organisasjonskoden brukes kun hvis man på mobil eller nettbrett. I tillegg så det viktig å huske på at denne statuslinjen her, den skal være blå når man meldt inn på et opprop, altså at man med i møte og kan avgi stemmer. Og den gul hvis man vært fraværende ved et opprop. Og det viktig å si fra til oss som styrer teknikken, for eksempel via Teams-chatten, hvis denne linjen gul, og man underveis i møte. Og det siste punktet, det husk på når dere skal be om ordet eller fremme et endringsforslag i en sak, at dere gjør det på riktig punkt i agendaen. Lykke til med møtet.